Veldig spente på å se da, men det er i hvert fall det siste rennet som skal gjennomføres her i Ruhpolding. Marte, du har gått her veldig mye, men den gangen her har vi tatt deg med ut for å se en litt annen utgave av Ruhpolding. Her har du aldri vært før, vet du. Nei, det er helt ny erfaring. Har du aldri vært her? Nei, jeg vet det, det er for dårlig. Jeg gleder meg, jeg har hørt så mye om det Skal vi her. gå inn i bordet her? Er det inn her? Yes, da får dere få. Vær så god. Og så Marte da, din første Glühwein. Tusen takk, jeg gleder meg. Dankeschön. Tenk deg å være Glühwein-debutant her nede, Ola. Ja. Jeg må bare spørre deg, du var jo på junior-VM i 1979 her, ble det med 8. Hvordan var det her da? Ja, det var jo folk her, det var turister da, men kanskje 84 tilskuere. Og det var jo litt spesielt her da, i 78 da man slo på pølsekokeren. Ja. Hele strømmen gikk, og måtte over på manuelle tidtaging. Men det gikk fint. Nei, det var ditt sånn Ruhpolding-minne, på en måte. Ikke inni her i alle fall. Jeg vil med på stadion med masse tilskuere, men jeg har opplevd lite av den folkestemningen, så jeg gleder meg til å se en ny side av Ruhpolding. Ja, dere er bare på hotellet, altså inn og ut, ferdig? Ja, vet du, det er kjedelig å være utøver, så det er jo ikke rart at jeg har gått over til den andre siden nå. Jeg gleder meg til det. Velkommen til livet, Jo, som tusen takk. vi kan si her nede. Men nå er det opp mot 20 000 som skal inn og sette press på utøverne. Men vi skal bare kose oss inne i sentrum her. Her er det fint. Og så smake bitte litt på den lokale spesialiteten Glühwein. Skål! Skål. Den var varm, ja. Fin den. Hva syns du, Marte? Synes ikke det var så verst, det. Du syns det var oppe? Ja! Det var surt til det. Den er ikke verst, skjønner du. Vi får presisere at dette ble gjort tidligere i uka utenfor arbeidstid. Men hvordan er livet som idrettspensjonist, Marte? Nei, det er jo veldig annerledes enn som idrettsutøver. Du har muligheten til å gjøre litt sånn her ting da. Det hadde man ikke som idrettsutøver. Og så kjenner jeg jo selv at det kribler litt når de jentene går til startstreken her. Og akkurat det savner jeg litt med idrettslivet. Men all jobben rundt og all den ventinga på hotellrommet, den savner jeg ikke. Ja, det er fellesstart her nå veldig straks. Norge har 2 på start. Det er Karoline Knotten og Maren Kirkeide. Hva håper du å se av dem i dag? Jeg håper de er påskrudd. Det er skytebanene blir avgjort. Jeg synes Karoline rettet veldig mye opp på skytinga på stafetten her. Da hadde hun litt mer roa og skjøt bra, så jeg håper hun kan gjøre det samme i dag. Og Kirkeide er i god form. Så håper jeg hun tar seg er skikkelig skjerpet på standplass og får ned de blinkene. Så får vi se hva det kan holde til. Vi har et lite pallhopp, og det hadde vært veldig moro om de kunne overraske, som de gjorde på stafetten. Ja, og i går var det premieseremoni for den stafetten, så det har jentene ladet opp med. Jeg så det danset Macarena i går kveld på sosiale medier. Blir det noen heftige moves uti her også i dag? Jeg håper det er noen bedre moves enn den Macarenaen i går, i hvert fall, fordi jeg kunne ikke stege. Jeg trodde det var litt annerledes enn det var, så jeg bare brukte litt tid før jeg hang med. Men god stemning håper jeg på i dag. Hvordan har du forberedt deg til dagen i dag etter en drømmestafett nærmest i går? Egentlig bare slappe av. Det ble en lang dag, det er mye som skjer etter et sånt løp, og så premiering med dansing, som du sier. Så måtte egentlig bare komme hjem og slappe av, og bruke heller morgenen i dag til å ta sånn joggetur og friske minne, og forberede seg til i dag. Takk. Du er en av 2 norske kvinner som skal forsvare Norges ære i dag på denne fellesstarten. Hva har du planlagt å gjøre? Jeg må nå prøve å gå fort og skyte bra igjen da. Hvordan opplever du fellesstart? Det er jo et spennende løp. Det gjelder å skyte bra for å henge med fremme. Hva er den største utfordringen? Ja, kanskje skytetid. At selv om jeg treffer så kan jeg havne litt bakpå for at jeg skyter litt sent. Men ja. Vi så Tommaso Giacomel på herreløpet takla presset på siste stående. Du er jo god å skyte på stående du også. Hvordan tror du blir å takle å komme inn på det tidligere nummeret skal jeg si på samme plass? Nei, jeg vet ikke. Jeg håper da jeg kan takle det bra, men disse varierer jo fra dag til dag, så vi får se. Sendingen fra verdenscupen i skiskyting sponses av Collicare, leverandør av transport- og lagertjenester. Fiken, regnskap og faktura for små bedrifter. Og Ris Bilglass, skifte og reparasjon av bilglass. Det er nok den mest populære introduksjonen akkurat nå i Ruhpolding. Franzi Preuss med det gule og røde startnummeret leder også fellesstart-cupen. Men Selina Grotjan et annet hjemmehåp.
Foran da rundt 20 000 tilskuere i ropolding. Kjenner nok litt på trykket på disse 3 rekkene. Utøvere i hver rekke, 30 beste i verden akkurat nå. 2 av de er norske. Skal ut og kjempe om den siste seieren som deles ut i verdenscupen her ved denne korsvei. Noch 10. Herlig start også, vet du, Emil. Rett foran publikum hele veien ut her, er det ikke det? Jo, det er herlig. Det er jo masse folk på tribunene fortsatt, og en folkefest på vei ut her, så nå er det bare å hive seg på stavene, komme seg godt av gårde. De norske er jo litt baki, så det er viktig å unngå uhell her nå. Ja, de må passe litt på. Startposisjon 10 og 14, Ola. Så du dem forbi deg? Ja da, jeg ser at det går helt greit her i starten. Ja, det er bra. Så. Spennende å se om Elvira Øberg setter litt fart her etter hvert da. Ja, hun har kapasitet, hun har bra form, men stafetten i går var vel ikke noe hipp hurra da, dessverre for svenskene, Ola? Nei, det var det ikke. Det var med en strafferunde. Skjøt hele serien til venstre under veldig fine forhold. Skal ikke ta noen avhandling på hva som var feil der, men det er litt, det var ikke helt sånn topp innskytting på Elvira i dag. Nei, var det ikke det? For det var liggende i går hun bomma, var det ikke? Ja, det var det, ja. Og det må jeg bare si med en gang da, når det gjelder Elvira, som har gått 22 fellesstarter i sin karriere. Nå tar hun det litt pent i tet her, så har hun altså ikke skutt fullt hus på første liggende de siste 8 fellesstartene heller, men så blir hun bedre og bedre med treffprosent på fellesstart, 76, 79 på andre skyting, 82 på tredje og 85 på siste. Jeg skjønner ikke hvordan man blir bedre og bedre utover en fellesstart, Ola? Nei, det kan du si, men nei, altså, det er tydelig at det er mye spenning da, for Elvira på den første liggserien, og har jo ikke skutt sånn, hvis du ser 3% 81 på ligg, det er jo egentlig alt for dårlig. Du bør jo være over 90 på den nivået som hun er. Vi får høre med de som kunne det. Hvordan skal man gå en god fellesstart? Du kan begynne, Marte. Nei, dere er jo inne på det. Skytinga, den må sitte. Og spesielt her i ropolding, der du kan henge lett med. Og så på guttene er jo avgjørende. Det ble avgjort på skytebanen. Og det blir jo oppskriften her i dag. Jeg tror skal du vinne, så må du ha 19 eller 20 treff. Emil nikker, men må legge til. Jeg er helt enig med Marte i det, og snakket litt med svensk TV her i går, og Elvira hadde skutt på publikum og kom inn sammen med en tysker og syntes det ble rett og slett forstyrret av det. Så det er jo litt overraskende at en så rutinert løper lar seg påvirke av det egentlig. Ja, for dette er rock'n'roll og show, så her må man tåle det. Ja, så må man da forvente at du får den jubelen når du går sammen med Preuss. Det må jeg si, og hvis det er ille, så får jeg heller bruke noe med... Nei, jeg vet ikke om hun bruker øpropper, det er jeg ikke sikker på, men du kan bruke det. Ja, brukte dere det, Emil, Marte? Jeg brukte aldri det. Nei, jeg gjorde heller ikke det, og for min del så følte jeg at jeg fikk litt energi av publikum og brukte det til min fordel, og jeg kjente jo mer trøkk det var på skytebanen, og gøyere synes det var, og jo mer skjerpet ble man, så jeg synes jo Elvira burde takle. Hun er såpass rutinert utøver at den støyen, den burde hun klare å blokke ut. Det var litt sånn halve første runden der, timen er din på Elvira Øberg da, men hvem er dine favoritter, Ola? Der kan du begynne. Ja, da er det fortsatt, for meg så er det Lou Jean Maud som er min favoritt, og det bygger jeg på at hun er kjempegod til å skyte. Preuss er selvsagt med på lista mi. Ja, hvis jeg skal gi meg der, kan de andre ta den du har mest tro på. Emil? Ja, jeg har litt trua på Elvira Øberg, da. Sammen med Franziska Preuss, som har jo 2 seire her i ropolding hittil i uka her, så hun er jo en hjemmefavoritt som virkelig har funnet formen her. Og så litt spent på hun nye finske Suvi Minkinen. Har jo en treffprosent over 90, og det er utrolig bra og viktig på fellesstart og skyte godt. Og der bare legger jeg til at Suvi Minkin ligger jo også på en fin 4. plass i verdenscupen totalt, som da ledes av Preuss foran Jean Monod. De er selvfølgelig da favoritter her også. Elvira Øberg er 3, og Minkin 4. Det er lenge siden. Altså det er siden Kaisa Mäkäräinens tid at Finland hadde noen topp 10 i en total verdenscup. Men du får komme med fasiten på favoritter da, Marte. Det er jo vanskelig å unngå Franziska Preuss som går med en gule og røde trøye her, men skal komme en utfordrer da, så vil jeg kanskje si Lena Häcki-Gross, som har hatt en bra formutvikling og går jo som regel veldig fort her i ropolding, så jeg setter en liten stjerne på henne i dag. Ja, Bor er trener her, gifta med sønnen til Rico Gross. Marco Gross er vel det?
Ja, så skal vi ikke glemme Maren Kirke da, som veldig god på å stå, og de 2 siste skytingene på fellesstart jo stående skytinger. Veldig viktig å skyte bra på dem, og det jo noe som kan favorisere Maren, og at hun kan klatre på pallen igjen. Så ja da, og vi heier de norske, de utfordrere i hvert fall til en god plassering. Får vi håpe og tro, akkurat når det gjelder Kirkeide, så har hun bare gått 2 fellesstarter i sin karriere, og i Le Grand Bornat, det det beste resultatet, ble hun nummer 19 med 0-0-0-3 på siste stående. Han har jo mye mer erfaring nå. Jeg vet jo at hun kan prestere på et klart høyere nivå, men klart, skyttehastigheten på liggende jo en utfordring for Maren, da, men den kommer jo etter hvert. Jeg skytter raskere nå, synes det var bra gjennomført på stafetten i går. Ja da, og hun lærer, og det en helt annen form siden førjul til etterjul. 2 fine andreplasser på sprint og jaktstart i Oberhof. Nå det full fres, lett inngang kan vi vel kalle det her i Ruhpolding, Ola. Ja, det veldig lett inngang her, og det jo en av de mest lettkuttet banene som og da ligger jo godt inneklemt her, og det jo helt vindstille på arenaen akkurat nå. Da har du rund innskyting også. Var det noe å observere fra, eller legge til fra innskytingen som kan ha noe avgjørende å si her, eller var det noen som sleit? Jeg kan jo si litt om den norske banen. Ja, gjør det. Det var fint. Det var skjøtt veldig tett og fint da. Karoline Schotten skjøtt litt ned venstre, men de jo begge to vært godt innskutt nå da. Det bra. Får vi se hvem som henger på etter første skyting. Ofte rundt halve felt i hvert fall, med fullt hus under normale, fine forhold. Frankrike har flere. Michelot, Brezas Boucher, Richard. Og vi har nevnt Gråtjan, og svenskene har 2 ganger Øberg. De har også Anna Magnusson. Det mange her som kan være med i kampen til slutt. Men hvem blir med ut i tet etter første skyting? Det svaret i hvert fall nært forestående her. Ja, Øberg jo allerede på matta, og kanskje den raskeste skytteren jo i stilling allerede før disse på skive 1-2 klare her. Ja, da det Hanna du mener, tenker på. Hanna, ja. For Elvira skulle opp på skive 3 der, men da kan vi ha et øye til Hanna Øberg også. Høyt startnummer, hun har allerede måka det 3. Ja, har det. 4. Og fullt hus. Ja, Maren treff første. Treff høyre på andre. Midt i. Knotten ferdig. Opp høyre på Maren. Og en bom i høyre da, dessverre. Ja, Elvira får fullt, Salmon nå fullt, og det samme med Preuss. Men godt observert av Ola her, for Hanna Øberg med høyt startnummer, og da skive 25 på første skyting. Hun tar teten foran Preuss, og Elvira Øberg, Knotten med, og Minken, Salmon nå virer. Richard og Gandler. Og så det Kulm, Todorova, Vobornikova, Baserga, Gislova, 15 stykker med fullt hus. Simon etter strafferunde 19 sekunder bak. Ja, det lå med kort vei til skiva. Det litt om Preuss liggende skyting. Ja, det som regel veldig bra, og det litt analog serie da, men det kommer ikke an på det et undervinklet kamera som filmer her da. Men kjempesamling ser vi. Her en av verdens aller beste liggskyttere da. Observasjoner, Marte. Første liggende her for, vi kan bare nevne Kirkeide da, 31 bak med den runden. Ja, jeg synes de kom godt gjennom, spesielt Karoline Knotten, som helt med her nå, så jeg håper at hun klarer å henge i ryggen her nå og få en fin reise inn til andre liggende. Og Kirkeide en bom skal man, det snakket vi om tidligere, skal man bomme så må man gjøre det på første skyting, og blir det fullt herifra så kan det bli et veldig godt løp. Ja, og håper Maren det med skytehastighet som gjør at, for å si det sånn da, det ikke til forkleinelse for noen, men Simon med runde 19 bak, og Kirkeide med en runde 31 bak, så det kan hende vanskelig å komme opp i toget. Vi får se da. Hanna Øberg tar vare på Luka, Emil, på 2 sekunder til Preuss og 4 til Elvira. Det gjør det, det imponerende at hun setter opp det tempoet som hun gjør, og slipper dem ikke inn på seg, så hun i stigende form. Ser jo Elvira vil ikke gå forbi Preuss. Jeg hadde kanskje ventet at hun skulle sette litt fart og hente søstre, men det ikke greit å være litt hyggelig med storesøster, i hvert fall på andre runden her da? Jo, men taktisk så det jo smart at Preuss må ta Luka, eller bitte litt? Ja, det synes jeg absolutt. Elvira, ja, unnskyld Marte. Nei, det kan jo være hun tenker litt taktikk, men likevel tenker hun at Elvira må tenke på sine styrker, og hun jo en bedre kapasitetsløper enn Preuss, men nå ser det ut som de spiser sakte, men sikkert inn på Hanna Øberg her.
Så nevnte jeg det, at de siste 8 første seriene på fellesstart, aldri fullt hus for Elvira Øberg, inntil i dag, i 9. forsøk da på rad her. Men på siste stående Elvira, 6 fulle hus på de siste 8 fellesstartene, så hvis hun klarer å holde hodet litt kaldt til vi kommer over midten i dette løpet, så blir hun skumlere og skumlere. Ja, og det er veldig viktig for selvtillit hvis du kommer dit da, og er helt i tet når du har skutt så mange gode siste serier. Ja, det er akkurat det. Så når vi kommer dit litt senere, det er mange i bakken der nå. Jean Monod, Hanna Øberg, nå er det de som er i tet. Lou Jean Monod gikk jo ut 6 sekunder bak bare da. Setter fart igjen. Så er Preuss, Elvira Øberg, Wierer, Knotten, Minkin og Richard i den første gruppa. Så Gander og Skottheim litt grann bak. Kirkeide var altså 31 bak, Simon var 19, er nå 17 bak, som dere ser. Ja, tatt inn 2 sekunder da. Det er flott det, og Maren der, 25 bak. Hun har tatt inn 6 sekunder. Veldig bra, og det tyder på at de har gode ski i dag også. Jeg synes Caroline følger dem foran her ganske greit også, så det er fint å se. Denne 2,5 kilometeren, Marte, som de går 5 ganger. Hvordan vil du beskrive den løypa? Nei, den er jo en ganske slak løype med egentlig sånn i hovedpunkt som 3 padlebakker. Så det er en løype som er lett å henge i rygg, men det kreves veldig mye kraft når du går fremme i tet, for du må ha ganske kraftfulle tak skal du gå fremover her. Og jeg tenker at denne løypa er veldig bra både for Caroline Knotten og Maren Hjelmseth Kirkeide, som er gode til å skyve kraftfullt på skia. Så det var ikke noen overraskelse, synes jeg, at Maren hadde tatt inn på litt nå. Ja, det er bra. Jeg tenkte mer at hun ofte har Maren disponert og hatt bedre siste runder enn første og andre runder, men det betyr at Maren er skikkelig på høyet. Jeg liker det. Ja, jeg liker det jeg ser, og det er jo litt sånn når du starter med en bom, så har du ikke noe valg heller, da må du liksom kjøre på litt, og jeg synes det var en veldig offensiv og fin andre runde vi har sett av Maren så langt. Jean Monod og lille og store søster, og Wierer er med, og Preuss er med, og Minkin og Knotten er med. Får dere navnene i tetgruppa opp bakken her. Når begynner man å tenke skyting da, Emil? Her er det 700 meter inn. Det er ikke lange strekk egentlig. Ja, det er litt tidlig ennå. Når de begynner å sette seg i hockey etter den bakken her nå, så begynner de å tenke på skytinga. Vi får ta med oss flere i stigningen. Det er mange som stadig kan komme opp her, altså. Ja, Maren Kirkeide hadde tatt inn 1 sekund til. Ja, fint det. Og da er hun fortsatt noen sekunder opp til plassen foran. Ligger på en 18 i hvert fall. Men Knotten er fint og smart med i gruppe 1, Ola, for hun har ikke dratt når hun bare følger ryggene der. Det er fint. Det er veldig bra at hun går så billig som mulig her da. Det er jo veldig lurt, og er jo en av de aller raskeste liggende skyttere her også da. Når det stemmer for Knotten. Kom bra. Hun var raskest på forrige serie. 22 sekunder, 22,1. Simon 22,9. Så det er helt riktig. Og 24 sekunder på Hanna Øberg, som er nummer 4 akkurat i øyeblikket. Så nå er det vel sånn det skal være da, med verdenscupen totalt. Lederen først inn til den andre skytingen. Ja, og det er litt vind fra, på skive 1, 2, 3 er det så å si ingenting. Kommer bitte litt vind fra høyre, par kneps vind akkurat nå. De nærmer seg standplass her da. Det er litt mer vind ute i feltet faktisk. Skive 8, 9 er det vel fort 3 knep. Vi er heldigvis med. Det er Preuss, det er Øberg, Jean Monod, det er Hanna Øberg også da, og Wierer og Minkinen, Richard og Knotten. Det er topp 8. Og Gander da, 9 sekunder bak nummer 10, 9 her. Knotten inne der på matta der da. Kjapt ned i stilling i forhold til de rundt seg her. Knotten midt i. Treff venstre. Midt i. Og midt i. Flott ser av Knotten! Og Wierer er ferdig, og Elvira Øberg det samme. Og runder på Hanna Øberg. Ja, det var det også. Preuss fikk den ene, Jean Monod med fullt hus, men det er strålende. Knotten er jo med i tett skikte her, sammen med Elvira og Wierer. Knotten nummer 3. Kirkeide fikk bom på første, treff på andre, treff på tredje her. Midt i på fjerde. Og får en runde da. Ikke bom under
Kirkeide. 2 totalt på disse 2 liggende seriene. Da begynner toget å gå litt med tanke på topp kanskje 5 plasseringene. Ja, det gjør det. Altså, det er litt mye med 2 bom på liggende. Man skal helst komme unna med fullt hus eller maks en bom. Ja. Elvira Øberg fikk altså en luke her etter den strålende andre serien også. Eller luke fikk hun ikke, men Wierer og Knotten prøver å henge på. Hun kan fort skape en luke. Så var det Jeanne Monod 5 sekunder bak. Det var en meget god serie av Elvira. Det var jo 4-5 treff på 9 og 10 poeng på poengskive. Ja, han bygger selvtillit på liggende her i hvert fall nå, da. Ingen tvil om det. Ja, hva må Knotten gjøre nå, Marte? Nei, nå har hun sluppet litt, men jeg håper hun kommer lett opp i ryggen igjen på Wierer, og tenker at det kan være en veldig god rygg for Caroline Knotten å henge i. Da får hun en grei reise. Og så er jeg jo litt spent på Elvira Øberg nå, nå som hun har kommet gjennom liggende med fullt, så kan hun bli fryktelig skummel. Hun er som regel ganske god på stående nå i posisjon, så dette kan bli spennende. Hun virker sulten i dag, Elvira Øberg, på suksess. Det bare nevner at tilskuertallet nå har økt utover dagen. Det er flere som har våknet antagelig da. 21 500. Det var snaut 20 000 i sted. Men over 80 000 solgte billetter disse 5 dagene. Det er vel som det pleier å være, det, Ola, eller? Ja, det er ganske normalt. Og det er nesten mer folk her nå enn det har vært de siste årene, men det er jo kjempestemning. Det er flott at skiskyting kan samle så mye folk. Det er et fint show. Preussing gruppe var 23 sekunder bak. Denne tett duoen som det er nå da. Ja, Caroline har gitt noen meter igjen da. Gir hele tiden de smålukene som er litt sånn vi ikke liker helt, men kan hende Jeanne Monod etter hvert passerer da, så kan han prøve å legge seg i rygg der. Han var vel på tur opp, er det ikke det? Jo da, ut på siden. Nummer 8 bak der, det er Richard. Og så kan det kanskje være lurt å gi noen småluker i oppoverbakkene, og så heller ta litt ekstra tak over toppen og glide igjen i utforkjøringene. Vet ikke hva du tenker der, Emil? Jo, absolutt. Det er en fin taktikk her i Ropoldingen her. Her funker det, mener du? På grunn av løypas, ikke sant, utforming? Ja, du får jo raske, det er ganske krappe eller sånn bratte nedoverbakker, og så en lang flate etterpå, ikke sant? Da kan du, hvis du har god glid, da, så kan du glide ganske mye. Litt mer jagende Franziska Preuss, naturlig nok da, når hun gikk ut 23 sekunder bak. Elvira Øberg. Gander gikk ut 11 bak, så hun har tapt 10. Preuss taper også 4 sekunder her, men hun tar deg i, Marte, gjør hun ikke det da? Jo, gjør det, og det må gjøre, og når du har havnet litt bak i feltet da, så må du bare kjøre på og satse på at de andre går litt sånn taktisk inn mot skyting. Hva er det her da? Bressas Boucher. Som har bomma, ja, jeg vet ikke om hun hadde stoppet, men hun lå på 30. plass. Hun er 2,45 bak etter 6 bom på 2 liggende skytinger. Ja, det er jo helt svart i skyteformen til Bressas Boucher, altså når du er langt under 80, både på ligge og stå, så er det, ja, som var så god i VM i fjor. Og ellers så, på VM-arenaen, ikke minst. Hun har 5 av sine 12 seier også i fellesstart, men det er uavhengig av all statistikk, det kladder ordentlig på skytebanen for Bressas Boucher. Ja, imponerende Wierer da, altså, er med det i feltet her nå. Hun er jo hun er veldig god til å ta seg sammen og henge når det først er posisjon. Du har jo gått nok mot deg, Marte, så du kan jo sikkert vurdere dette her. Absolutt, hun er en klegg. Det er umulig å få henne til å slippe, så der er Wierer kanskje best i klassen, vil jeg si, til å henge, bite seg fast i ryggen. 6. og 2/9 er sesongens beste resultater for Dorothea Wierer. Det er noe på gang der også, både i år og inn mot lekene neste år på hjemmebane må det være et naturlig mål. Ja, har kanskje latt seg inspirere av lagkameraten Giacomelli, som vant gutteløpet i sted, så her er det bare å kline til for Wierer utover her nå. Prøve å gjøre jobben på stående skyting etter hvert. Knotten er bra med der ute. Det holder farta til Preuss for eksempel, selv om hun taper litt til trioen i tet da. Absolutt godkjent av Caroline så langt, altså.
Ja, litt tilbake liksom, vi kjenner deg på det beste Karoline og klarer å være med her og levere så gode og raske serier på liggende her. Men se hva kan levere på stående her da, 3% 81. Ja, vi ser ballen innenfor rekkevidde for Karoline hvis du skyr 2 fulle hus nå. Ja, hun må kanskje ha det også da. Ja, hun må nok ha det. Først hva de finner på. Chamonot, Elvira Øberg og Dorothea Wierer der fremme. Chamonot har vært den mest imponerende skytteren av de 3 i det siste, Ola, vel? Ja, det er ingen tvil om det. Chamonot vel den på en måte favoritten ut fra det som er prestert tidligere da. Men nå skal Øberg Elvira inn på skive igjen. Takler presset nå i stående. Ja, spennende nok det. Ja, og Wierer har jo veldig dårlig 3% i år på stående. 80. Har ikke vært seg selv. Hun har jo noen raske å finne i bagasjen, men de har ikke kommet frem så ofte denne sesongen. Men Knopp nå er inne som nummer 4 her. Knotten ligger til Og se på Wierer da. midt i på Knotten. Tilbake er Wierer, vet du. Bom høyre, treff venstre, og Knotten får 1 runde. Ja, det var synd. De klarer det, de 3 andre, vet du. Da er det de stikker litt av gårde nå fra feltet, egentlig. Richard veldig bra i gang. Og Richard fullt ut. Ute på 4. blir vel det, da. Litt synd med den runden, altså til Knotten, for toget gikk der. Wierer, Chamonot, Øberg. Det er Price i gang her, hører vi. 2 treff da. Ute og raskt og veldig solid her. Og Minken nå like rask og Gander feilfri begynner å finne form. Østerrikerne også, men det jubles selvfølgelig mest for Preuss, som er ikke helt ute av kampen om pallen her, vel. Og han har jo vært en flott serie. Ja, henger seg på i samme lende. Knoppen kan fortsatt ende topp 3, hun. Det er en strafferunde drøyt opp til T-trioen. Det er mulig de går litt av gårde, men vi følger ta med oss barna her også, da kan vi ikke gjøre det, ja? Vi gjør det. Fantastisk stående. Begynner bra til det første. Låg treff. Kanttreff låg. Midt i. Og låg treff. Flott serie. Vi tar med den, var inne sammen med Gråtian, som fikk jubel med akkurat samme skyteresultat. Hauser og feilfri. Disse er nok litt langt unna topp 5 og 6 og 8-siktet, men ja, kanskje topp 10, men jeg tør ikke å si det, for det kan snu seg mye på en siste stående. Men nå plutselig er Wierer tilbake. Dette er jo en stund siden jeg har sett, føler jeg. Ja, det har vært i det. Hyggelig gjensyn, det. Ja. Se på den kjappe offensive serien. Det er liksom tilbake. Vi skulle kjørt et normalprogram her for 6-8 år siden, hvor hun skjøt på 1.28, og det var liksom helt enormt den gangen. Ja, på 4 serier, ja. 4 serier, ja. Nå var det, hun skjøt på 19.7 her. Simon var litt raskere på 19.4, men hun var ikke i tetbildet. Hva tenker du om den trioen her, eller tetbildet? Hva tenker du fremover her, Marte? Nei, jeg synes det er gledelig å se Dorothea Wierer tilbake. Hun har vært litt skygget av seg selv i det siste, men hun er jo et konkurransehauge, og nå begynner OL på hjemmebane og nærmer seg bare et år frem i tid, så hun tenker nok mye på det, og har nok lyst til å vise seg på sin beste side, så dette var gledelig å se, men det blir nok tøft å henge med de 2 her nå helt inn. Hun har nok litt igjen i sporet i forhold til svensken og franskmannen her nå. Ja, for jeg tenkte hun skal kanskje ikke opp og dra, tenkte jeg, men nå bytter de, Emil. Ja, jeg hadde jo en bitteliten luke etter skytingen, vet du, så... Stemmer det, 2,6 sekunder. Øberg og Chamonot tatt inn den, og så nå er det for Wierer å prøve å klare å henge her, tror jeg. Og da var Richard på 4, altså 14 bak. Knotten var på 5, 26 bak. Minken 29, Gander 30 og Preuss 31. Det er nok mulig at Karoline får besøk av for eksempel Preuss, og kanskje Hanna Øberg, som var 8 bak Knotten. Det er i hvert fall de 9 beste. Anna Magnusson 10 og Kirkeid altså på en 19. plass med sine 2 bom. De har kommet til liggende. Et 11 bak Dorothea Wierer i tet. Sliter Wierer og bakkekula, gjør ikke det? Jo, gjør det. Det har snudd seg litt, da. Men Richard gikk jo sånn sett ut bak sammen nå med 12 sekunder. 14 bak Wierer, så tapper litt også Richard. Hva har skjedd her da? I Knottens gruppe. Det er litt knuffing mellom Preuss og Hanna Øberg der. Ja. Men vi er vel ikke utenfor reglementet, eller? Jeg var ikke... Hva gjorde de? De bare rant litt inn i hverandre. Det så ganske greit ut, og ingen uheld skjedde, så det tror jeg var helt innenfor. For når jeg får sånne reprisebiler, da stivner jeg litt. Jeg tenker, her har det skjedd noe. Men det får være greit. Det får være greit.
Det gruppa der, 36 bak. Knotten var jo 26. Hun har tapt 10 til, ja det jo enda mer til Elvira Øberg for eksempel, da. 12. Jeg har fått det litt nå, Karoline, men se om du klarer å henge seg på Gandler og Minkinen der, som rett foran ham. Og Dorothea Viera beit seg litt fast i ryggen der igjen, og slipper litt over toppene, men ser ut som glir de igjen i utforkjøringene. Ja, det imponerende. Kastet ut møret der og heng med. Aldri truffet 20 av 20 på en fellesstart. Elvira Øberg, altså. Nå kan hun gjøre det. Videre har gjort det en eneste gang. Ja, hun har jo en veldig god statistikk på siste stående, Ole Kristian. Du forteller jo det, så da... Det går jo gærent i dag, da. Det liksom hennes sterkeste fellesstartserie siste stående når det gjelder Elvira Øberg, men nå har jo alt annet gått så fint at da kan det jo gå gærent nå. Skiskytingens charme, det der. Og forbannelse, kanskje. Ja, helt riktig. Det jo sånn mål som har best treffprosent, 88 da. Elvira har 83 og Wierer har 80. Ja, da er du litt med på sesongen i år, Ola, ikke sant? På det de har gjort på alle på individuell løp. Ja, nettopp. Arshan nå tok alle 20 på normalprogrammet som hun vant her, og Elvira, hun var jo strafferunden i går på stafett, men allikevel feilfri så langt i dag. Det snur så fort. 36 bak Knotten. Eller Knotten. Holdt avstanden fra forrige passering da, det er bra. Ja, en rask og god stående serie, så kan det fort, og vi kan ha aktivitet langt opp her. Ja, kan kunne nærme seg pallen ut. Det er mange som kan få det litt tøft på en siste stående i ropolding, når tilskuertallet har dratt seg godt over 20 000 her også. Her Frankrike, Sverige og Italia i tet da. Hun har bitt seg fast her. Dorothea Wierer også. Det har gått for hardt da for Wierer nå, kanskje litt tøffere å slutte å sitte stående her nå, men har jo levert mange glimrende stående serier her i rupolding tidligere. Nå får han helt perfekte skjøtteforhold. 8 seire, Jeanne nå. 9 har Elvira Øberg, og Dorothea Wierer har 16, så det er en ganske merittert trio som kommer inn her nå. Men Elvira må bryte barrierer, skal hun være med ut i tet, tror jeg. Skyte sin første 20 av 20 på fellesstart. Ser vi som en kjappserie fra Wierer her da. Bunner bra. Fortsetter. Ja, skjøtter jo veldig bra her da, Elvira. Ja, hun er sta. Elvira. Hun er sta. Og står lenge. Ja da! Dette er i boks. Når de andre var i strafferunden så fort som Elvira Øberg går, men det er ledig på pallen her nå. Det er for Karoline Knotten da, hvis du skyter ut her nå. Ja, nå er det bare å dra til. La det briste eller bære. Karoline Knotten er klar. Ja, Richard skyter glimrende her. Richard fullt hus. Knotten midt i første. Midt i på Knotten. Treff høg. Treff høg. Og midt i. Kom igjen da. Det er ikke langt unna her, men nå er Richard stikker ut. Wierer er ferdig med sin runde. Og Minkinen ferdig da, fullt hus. Og Preuss skal på jakt på etter en pallplass her nå. Er litt bak her enn Karoline Knotten. 25, hun er 7 bak pallen, eller 7-8 bak annenplassen. Knotten er en 6-7 sekunder bak der igjen. Men OK, Kirkeide vil ta med den. Ja. Begynner bra, treff første. Midt i på andre. Midt i. Treff låg. Og midt i. Flott serie. Ja, bra Maren. Hun er ganske så rå, altså. Ja, det er enormt nivå på ståskytingen hennes. Det er moro. Det var enormt på alle 4 på denne kvinnen her i dag. Ja, se på den serien til Elvira Øberg også da. Er mesterlig. Venter litt på siste. Skyter en ligg-treff. Da har du kontroll. Ja, har brutt en barriere i dag. Elvira Øberg har vunnet 3 fellesstarter tidligere. Hun jakter sin 10. seier på øverste nivå. Hanna har 11. Vet ikke om det betyr noe. Det betyr... Hun får ikke tatt igjen i dag, i hvert fall. Det er sikkert det som betyr mest. Nå tar jeg en søstra. Ja, men ordner ikke den i dag.
Men hva er bak her, Marte? Hva tenker vi om de andre? Richard og Wierer, og der kommer Preuss og Minken også, for denne Knotten hvis hun orker. Ja, det blir en kamp om de andre pallplassene her nå. Får vi se da hvor mye Preuss klarer å ta inn på pallen her nå, om det blir et spurtoppgjør eller ikke. Og jeg skulle gjerne ha sett Caroline Knotten litt nærmere. Det hadde vært veldig spennende å få to med i denne her pallkampen inn mot på slutten av løpet her nå. Ja, helst hatt ryggen til Preuss ut, at det ble disse småsekundene for mye. Er det du tenker, Marte? Ja, jeg er litt redd for det, og du ser Preuss nå har allerede jobbet seg ganske bra opp her. Og Caroline Knotten er nok litt for langt bak, men allikevel det blir en fin plassering. Nå synes jeg desibelen øker ute, Ola. Ja, det gjør det, og Wierer prøvde seg tilbake der da. Nå er det straks kontakt. Her er annenplassen disse går om, minner om det da, for Elvira Øberg hadde 17-18 sekunder og 25 til Preuss, så den føler jeg meg veldig trygg på hvis ikke Elvira møter en vegg der ute. Der er hun i bakken, hun ser vel sterk ut, svensken Emil. Hun smiler jo til en sekund 18, så det er i boks. Den er good, det er bra, men her koker det til på stadion. Og Minken, hun er på jakt hun nå. Knotten er ikke langt bak heller. Det er disse små sekundene unna en pallplass, akkurat i øyeblikket i hvert fall. Ja, men Wierer og Richard ser jo stive ut. Ja. Ja, det er mulig å prøve å ta dem, men pass bak også, for der kommer både Jean Monod, Michelot og Hanna Øberg. Ja, du må ikke ha fokus bakover nå, det er bare å bite seg fast på Minkenen der og prøve å ta igjen Wierer og Richard. Ja, hvem jobber best på bakkekulen her nå? Klarer Wierer henge med? Ja. Det gjør faktisk det. Den er bare 5 sekunder bak her også, Minkenen da. Og Knotten 5 bak der igjen. Ja, det er så nære, men det er en god fellesstart for all del. Absolutt. Femteplass er vel det beste hun har hatt nettopp i fellesstart da, Caroline Knotten. Så Marte, dette er en av hennes bedre. Det er mye gledelig med det Caroline gjør i dag. Absolutt, og hun leverer en kjempe fellesstart. Og jeg er spent på hva som skjer nå i den siste bakken de snart skal inn i, om Preuss kommer til å prøve seg igjen og gå ut og ta teten. Jeg tror ingen av de her er noen sånn særlig spurter egentlig. Jeg har vunnet en fellesstart, Preuss. Nå er det jo annenplassen hun går om, men da var det vel Tandrevold hun slo her i 2019, var det ikke det? Ja, det var 2019 Tandrevold spurtoppgjør. Klarte det da, Preuss da. Det var tånegler, altså. Det var ikke noe mer, tror jeg. Nei, det var utrolig tett. Ja. Skal vi se da, skjer det noe der nå? Kanskje Preuss opp i tet igjen. Wierer virker fortsatt friskere enn på et par sesonger. De begynner å kikke litt på hverandre nå, så nå får hun Minken. Minken kommer inn her. Hun er jo... Det er så surt at Caroline har den meteren opp. Det er 5 sekunder for litt lenger fram der, men det er en fin fellesstart av Knotten med 19 av 20 i dag. Maren Kirkeide har gått av 2 plasser, 11. nå, har los på en topp 10. Ja, Maja Klotzes fra Belgia er bare 5 foran, så det topp 10 kan gå for Kirkeide. Topp 5 er akkurat litt for langt foran for Knotten, virker det som. Siste skikkelige motbakken her da. Preuss kjører, det er langt bak Elvira Øberg som har full kontroll. Men nå koker det på stadion nok en gang når Preuss drar til, men nå svarer også Richard der. Ja, får ikke noe luke til Richard her. Wierer er helt på stålet nå. Tenk om Richard da, etter 2 fjerdeplasser og en litt sånn bitter en også på fellesstart på hjemmebane i Le Grand Bourgogne, når Batovska Fjalkova tok henne på oppløpet uten at hun merket det. Tenk om hun kommer seg inn på pallen i dag da. Nå er hun i dragsuget på annenplassen der. Wierer stiller seg utenfor sporet her, vet ikke om det er så lurt. Nei, det spørs da. Der kan Richard få sin lille pallrevansje fra det som skjedde før jul. Men hun glir bra her videre, altså. Han har hatt kjempeskide, hadde nok Giacomelli tidligere i dag også. Absolutt. Elvira Øberg er fortsatt foran, og ikke glemme den svenske dagens kvinne som kommer til å vinne etter en feilfri skytemessig fellesstart. Hun og Richard er de 2 eneste med 20 av 20 i denne gryta. Denne deilige skiskyttergryta. Nå er det bare å si gratulerer. Elvira Øberg, din 10. er i boks. Og nå gikk det plutselig på skinner for svensken her. Men spurten bak. Ja, det er en god spurtoppgjør. Ja. Wierer har ikke gitt opp hun heller. Men det er kanskje for langt fram der. Richard er kavet, Emil, er hun ikke det da? Hun må komme seg ut på siden og prøve å gå forbi nå. Men hun tar nok 3. plassen. Preuss virker å ha kontroll på 2. plassen, og det er populært. Hun blir nummer 2. Richard tar pallen for første gang. Wierer er litt tilbake med denne 4. plassen. Så er det Knotten da. Nå må du prøve å ta 6. plassen.
Det var kanskje Hanna Øberg med beinet inn mot gjerdet der. Jeg vet ikke om du så det, Ola? Nei, jeg klarer ikke så det helt. Jeg står litt for langt under målet her. Streken. Det var mye reklame på inneren her, og publikum. Ja, 6. og 7. på Hanna Øberg og Caroline Knotten. Ja, men veldig bra gjennomført løp av Caroline det her, så det skal vi ta med seg videre. Og Kirkeide kommer. Det 10. plassen, men den glipper vel. Begynner med 11. Ja. Lampic hun taper for i spurten, det jo ikke noe skam. Med 18:20 og 19:20 på Caroline. Ja, Marte, dette var 2 fine fellesstarter av de norske. Men det vel greit, det ikke det? Det den beste Kirkeide har gjort også. Ja, jeg synes det var veldig godkjent. Jeg snakket litt med trener Sverre Kåsøy, og han sa at klarer de topp 10 da, så det kjempe da. Og nå fikk de 2 nesten topp 10, bare nummer 11, så jeg synes dette var veldig godkjent. Og jeg veldig glad på Caroline sine vegne at nå sitter skytingen, nå vi vant. Nå ser vi liksom den gode gamle Caroline tilbake på skytebanen, og det veldig gledelig. Bare opp og hente litt sol i høyden. Sol og blodlegemer, det man får med seg fra høyden? Absolutt, og så det en veldig annerledes standplass da. Så det jo et lite sjokk å komme herfra med den lette inngangen og komme opp i høyden, men det blir spennende å se. Det det. Ja, det var imponerende av Elvira Øberg, jeg må si det. 20 treff der og solid hele veien. Og den siste stående var jo rett og slett imponerende. Ja, det så lett å regne ut treffprosenten også. Ja, det det. I dag. Ja, det jo Simon som har skutt raskest, som vanlig. Knotten nest raskest, 1.29 på det, og Simon 1.27, men hun hadde jo 7 runder. Ja. Og Lampic som vanlig raskest i løpet da. Hun har lurt på Bressa-Boucher. Hun går fortsatt. Hun var 4.16 bak sammen med Elisa Gasparin ut på den siste runden. Ja, det vel 7 runder til 3 skytinger. Ja, 8 runder ble det her, vil jeg. Som jeg vil se. 7 til 3 og 1 på siste, også 8 totalt. Men skiskyting nå en rar idrett da. Elvira Øberg var altså i strafferunde på stafett på liggen i går. Og så det ikke... Hun aner ikke hva strafferunde i dag. Og forholdene har vært like gode da, for det har ikke vært noe utsette på noe som helst her i Ruhpolding disse dagene. Nei, det var ikke der på damestafetten, det var ikke noe vind eller noen ting, så det... Nei, det snur, og det godt gjort å klare å snu det etter en så dårlig stafett da. Ødelegge for Sverige som ankerkvinne der. Det koster altså. Vi får gratulere Elvira med seier nummer 10. Og første gang 2020 treffere på fellesstart. Et perfekt løp av svensken. Vinner foran Preuss. På hjemmebane det populært. Richard med første pallplassen. Og så det fine løp av Caroline Knotten på 7. og Maren Kirkeide på 11. Og jeg tipper vi skal høre fra de ganske snart. Håper det i hvert fall. Sendingen fra verdenscupen i skiskyting sponses av Collicare, leverandør av transport- og lagertjenester. Fiken, regnskap og faktura for små bedrifter. Og Ris Bilglass, skifte og reparasjon av bilglass. Ja, Marte, du fornøyd. Hva du mest fornøyd med? Jeg fornøyd med måten de gjennomfører løpet på. Både Caroline Knotten, som skjøt bra på stafetten og fortsetter den trenden. Og har litt mer ro på skytinga enn det vi har sett i det siste. Hun stresset litt sånn i Oberhof, og nå hun tilbake til gode gamle Caroline Knotten. Og Maren Kirkeide 2 bom i starten, men går veldig bra langrenn og henger bra med. Og har 2 norske topp 11. Det synes jeg veldig godkjent i dag. Det du nevner jo med Caroline, det har vært litt varierende på standplass. Nå ser det bedre ut. Hva betyr den selvtilliten da på standplass? Ja, det jo det, akkurat det man får. Man får en selvtillit, og skyting mye mentalt. Å kunne ta med seg den selvtilliten inn i Anterselva og fram mot VM, det kjempeviktig. Og her kommer Maren Kirkeide etter det som blir en 11. plass. Hvordan du fornøyd, Maren? Hvordan var det å gå her ute? Ja, for disse løypene, hvordan synes du de De ganske tunge, for man må jobbe så mye, men det jo ganske rask løype også da. Så plutselig så den ferdig med runden og kommet inn til skyting igjen. Du får mye ros for de stående seriene dine. Fortell, hvordan følelse har du på stående skyting da? I dag følte jeg hadde ganske god kontroll og turt å gå på... Ja, jeg hadde en skikkelig duell med meg selv, og hun gråt igjen på siste skytingen der og prøvde å
å henge på tempo inn. Hvordan var det ute på siste runden? Det var brutalt, i hvert fall når jeg fikk beskjed om at Lampic kom 5 sekunder bak. Da skjønte jeg at ok, dette her blir tøft. Men ja, det var jo folk framfor, så jeg tenkte jo at jeg måtte bare prøve å gå så fort jeg kunne ta igjen så mange jeg kunne, så fikk vi alle se hvordan det var med de som kom bak. Hvordan vil du oppsummere uka her i Ruhpolding? Jeg synes det har vært en bra uke. Hva tenker du om det som kommer neste uke? Da er det Antre-Skjelva, så kommer det et VM. Ja, det blir veldig spennende. Hva har du lært av å nå toppen, får vi si? Nei, jeg vet ikke. Marte ser fremgang. Absolutt. Du var jo kjempebra forrige helg med 2 ganger på pallen, og du fortsetter å levere nå og går kjempebra i løypa. Så vi gleder oss til fortsettelsen, og du er absolutt med å prege feltet i dag. Og jeg gleder meg til hva du har på lur nå i Antselva og fram mot VM. Fikk du med deg noen tips? Ja. Tusen takk skal du ha, Maren. Vi ses neste uke. Så kommer Karoline Knotten inn her. Hun har Han spurte av det du kan, du? Jeg spurte det jeg kunne ut fra skyting. Jeg tror det var det som var starten på spurten min. Starta på standplass. Jeg var helt ferdig. Jeg var litt sliten i løypa i dag, men jeg synes det er fortsatt mye bedre enn det har vært, så det bryr jeg meg egentlig ikke noe om. Jeg er kjempefornøyd med at jeg fyller på siste stå. Liggende i dag så var jeg avslappet, og det gikk sånn som det skal være. Det var lett, og da er det liksom, som Per Arne sier, 2 tideler etter hvert skudd. Det er 1 sekund på en serie, og det er nok, og jeg ser jo det på skjermen at det gikk fort nok, så det er sånn det skal være. 19 treffer deg her, hva betyr det? Ja, det er jo det er der jeg skal være. Det er noe jeg egentlig ikke pleier å juble for, men det er noe jeg jubler for i dag, for det har vært mye under par. Ut ifra hva jeg har gjort på trening, så synes jeg liksom ikke at jeg har fått det til i konkurranse, og nå synes jeg at jeg begynner å få flere løp, og jeg er i hvert fall nærme meg, og som jeg sa til normalen, det går i riktig retning, så da er det bare å ta 1 steg om gangen, og så er det da god tid til VM, hvis jeg fortsetter jeg i den retningen, så blir det veldig bra da. Hva er de neste stegene nå? Antre-Skjelva. Nei, det neste stegene er jo å ha enda litt mer kick i løypa og kunne holde. Jeg synes jeg prøver å være offensiv. Mye har løsnet bare ved å tro litt mer på det, og ikke være redd for å stivne. Og i dag stivner jeg litt på 3., 4., 5. runden, men jeg klarer likevel å respondere, og selv om Hanna kommer på siste, så holdt jeg unna for Lo, og hun kom jo som et skudd på tidligere runder, så jeg synes det går riktig vei, og da en dag så skal den neste stegen er jo da å holde 1 runde lenger for hvert renn. Hva gjør du for å få mer troa da, på deg selv? Ved å gå skirenn som i dag og prøve, og det startet litt på normalen, startet enda mer på stafetten. Det å kunne bare, nå skal jeg angripe, og skal ikke være komfortabel med å gå bak ryggen. Jeg skal bare prøve å gønne på, hvis jeg synes det går litt sakte, så skal jeg fram. I dag så hadde jeg nok med å henge på, men tørre litt mer og ha litt på det, og stole på at kroppen tåler med den gjør. For jeg prøver å tenke litt, hva gjør jeg på rulleski? Det er veldig motsatt av det veldig mange andre gjør, for de trenger jo, ja, jeg gjør det jeg også da, når jeg går på rulleski så tenker jeg, det her skal jeg gå fort på vinteren. Men jeg tror kanskje at for meg å gå fort på vinteren, så må jeg tenke på hvordan gjør jeg det på rulleski, fordi der stoler jeg på det, jeg stoler på at jeg er sterk, og så da gønner jeg litt mer på, det er der jeg vil. Du ser litt på Marte når du snakker om dem rulleski. Nei, men det er jo noe vi har diskutert på lag og sånn, fordi det er jo noe det mest irriterende jeg vet, er jo når folk sier at jeg er god på rulleski. Fordi jeg vil jo, det er ikke noe jeg bevisst gjør, jeg prøver ikke å gå med rulleskiteknikk, jeg prøver ikke å jukse, jeg prøver bare å gå bra på ski og på rulleski, men så er det jo på en måte litt mer, man får jo, altså det er det beste føre på rulleski da, altså det er det som jeg funker veldig bra når det er hardt, men så har jeg jo egentlig gjort noen av mine beste løp når det er sukker og løst da, så jeg tåler det også, er jeg i form, og jeg stoler på det, så det er bare det å få snudd den tankegangen, og der tror jeg det var en god hjelp. Kjempefint, tusen takk skal du ha, Karoline. Ses i Antre-Skjelva neste uke. Ja, Marte, skjønner du det hun sier? Ja, det gjør jeg, og det handler jo litt om den mentale styrken både på skytebanen, men også ut i løypa for Karoline sin del, og stole på seg selv, stole at hun er sterk nok, og at hun klarer å henge med selv om hun stivner. Det er viktige erfaringer for Karoline å ta med seg videre. Det er jo en verdenscuprunde til, da, men det er fortsatt liksom VM som er det store målet. Hvordan synes du dette norske laget er i rute til et VM?
Nei, altså jeg synes det er progresjon, og I dag hadde vi 2 stykk på fellesstarten. Skulle jo gjerne sett at det var enda flere som kom seg med på den fellesstarten, men de 2 som gikk, de leverte veldig bra og har gjort gode skirenn nå etter jul. Og så håper vi at det kommer flere. Nå venter det en Ingrid Landvakt Tandrevold I Anterselva, så vi gleder oss ut til å se henne tilbake på start. Ja, Emil, velkommen ned fra boksen. Hva skal Norge nå gjøre for å ta det neste lille steget fram til VM? Jeg synes de viser gode takter nå. En kjempestafett I går og gode plasseringer I dag. Og så vet vi at Ragnhild Femstenevik skikkelig på gang, har vist lovende takter. Og Ingrid som også på gang med litt oppladning der oppe I Anterselva. Så jeg synes det mye positivt å ta med seg nå og bygge videre på. Ja, Vi snakker jo om Tandrevold som lader opp I Anterselva. Får se henne neste uke. Hva tror du vi får se da, Marte? Nå har hun gjort I hvert fall optimale forberedelser, og jeg tror vi kommer til å se en litt revansjelysten Ingrid Landvakt Tandrevold. Hun har koset seg på Falkensteiner hotell, og jeg håper hun har fått mye god mat og bra stell av personellet der, så det tror jeg blir bra. Ikke sant, vi tror det blir bra. Vi skal også til Anterselva, så vi ses faktisk der. Hvis dere skrur på TV-en da, det fra neste torsdag. Takk for oss her I Rupeholding. Sekundene før start jo